litt det ved romantikken, altså. Takk, Hanne. Da vant du i hvert fall hjertet mitt. Ja. Nei, man må bare si det at når man først taper mot... Hvis det går dårlig mot Hanne Krogh, så er det jo nydelig at for en popglad homo som meg å tape mot en Hanne Krogh. Det. Det. Ja, det er veldig bra. Popglad homo. Den finning, jeg likte også veldig godt det med romantikken. Jeg synes det var supert. Men nå må vi slutte å skryte sånn av hverandre og være så utrolig enige. For de fire mest populære svarene er på tavla. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn et yrke du ikke bør ha hvis du hater. Jeg har for tidlig der, ja. Nevn et yrke du ikke bør ha hvis du hater, og der datt jeg av. Hvis du hater... Ja, vi har en aldri så liten Øyvind-situasjon her nå. Ja, vi har det, Øyvind. Du og jeg. Du og jeg, Øyvind. Hvis du hater... Popsangerinner, nei. Vi må be om et svar. Ja, hvis, nevn et yrke du ikke bør ha hvis du hater... Vi må be om et svar. Hunder... politi. Politi. Ja. Jeg bare... Politi! Okay. Nei, det var feil, og... Nå skal du få høre. Ja. Nevn et yrke du ikke bør ha hvis du hater barn. Barn, ja. Da må du ikke jobbe i barnehage. Barnehage. Barnehage er riktig å spille her. Vi har spurt 100 nordmenn. Nevn et sted du kan trykke. Og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonner. Og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her. Eller der. Eller du kan trykke her, eller der, eller begge plassene. Trykk, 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 trykk. Det blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker noe, for jeg står her og bare sier trykk, trykk, trykk. Alt jeg sier, trykk. Si en gang til. Trykk, trykk.